har skjedd. Hæ? Med tidsa dine? Det blir mye større. Ikke det? Jo. For sure. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Hva faen? Hva det? Jeg tror jeg har ligget med ham. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi han lukte så godt? Han slutta å spille. Det er stigge tegninger, altså. Hei. Hei. Hei, jeg er gravid. Åh, shit. Hæ, hva er det? 6 måneder. Hvorfor sparker den ikke, da? Den er sjuk. Nei, den er ikke sjuk. Den er bare en fucking jævla sneaky ninjababy. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Oh. Var det du som sa at jeg skulle komme inn i der? Hva faen, kom i kaffetraktoren der, hvis du vil! Bare si det! Kom i kaffetraktoren! Boom! Så har jeg kommet opp! Så du gir den bort, da? Nei, jeg vil ikke ha noe deg å gjøre heller. Så vet jeg at du er gravid, da. Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid, fy faen, så pen du er. Jeg blir jævlig på nytt, jeg. Du tror at jeg kunne blitt en god far, da. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.